Stillehavet ventet. Det samme gjorde båten vår, Hawaiki. Endelig nærmet det seg avreise. De siste forberedelsene er i gang. Forberedelser, det har vi, han Bård og jeg, holdt på med i over 2 år. Planen vår var å seile fra Hawaii til Australia. Båten fant vi på internett. En 59-fots motorseiler i stål. Allerede for halvannet år siden var kjøpet gjort. Ellers har vi lest, planlagt og forberedt oss på alle måter. Nå er det bare hårsveisen igjen. Er det du som har beordret her nå, eller? Ja, det er jeg som har beordret. Jeg kan ikke gå rundt som en slask, vet du, når vi skal ut og besøke kongene på øynene i Stillehavet. Og det kan bli lenge til at vi får en sjanse til å flytte på oss. Salt sky og langt hår synes jeg egentlig passer dårlig ihop. Bort med det. Arild, det ble bra. Omtrent samme lengde som meg. Ja. Ja, kanskje. Og i kveld reiser vi. Så bar det av gårde, med fly fra Værnes, via Gardermoen, London Heathrow, så et langt strekk over til Los Angeles. Og så siste biten til Hawaii. Etter godt og vel halvannet reisedøgn var vi fremme i Honolulu. Vi tok drosje til Waikiki, og snart har vi installert oss på hotellet Ohana Waile Skycourt, hvor jeg satt meg ned og summerte opp flyreiser. Det tok lang tid, men det gikk bra. Jeg var jo spesielt nervøs for hvordan du skulle gå i Los Angeles med kofferten full av medisiner, blant annet narkotika, morfin. Men, og vi har jo ganske knapt tid i Los Angeles også, for under 2 timer. Men det gikk veldig glatt. Så det var ikke noe problem. Vi har 2 overnattinger i Honolulu for å få gjort forskjellige ting før vi tok drosje over til Kaneohe, hvor båten lå. Så bar det av gårde til Kaneohe. Vi gleder oss til å se igjen Hawaiki, og til å møte Nakua og Terry, de nærmeste naboene til båten. Vi ble godt mottatt av naboene, og særlig Terry måtte vise sin gjensynsglede. Halle dog! Hunden deres, han Thomas, kom også for å helse på oss. Men det var en del vedlikeholdsarbeid før vi kunne kaste loss. Det er mye arbeid, ja. Nei, må det jobbe, altså. Det er ikke farlig når vi kan sette sånn og arbeide. Nei. Det er ganske rett, ja. Blir vi ferdige til vi skal far? Ja. Vi er ferdige med det som vi må, ja. Men det går ikke an å ligge på latsiden, Arild. Du må bare holde på, ikke? Ja. Det må vi gjøre. Men vi skal da ikke være turister på Hawaii. Turister skal vi være på andre plasser. Ja, men jeg synes det er artigast når du jobber. Ja, det skjønner jeg.
Etter vel en vekka med rødding, vask og vedlikehold, kunne vi kaste loss for å ta båten rundt Oahu til Honolulu. Vi har med oss gjester hjemme nå, som var kommet for å se oss vel av gårde. Så lerket vi oss ut det trange innløpet til heimehavna. Hit skulle vi aldri tilbake. Oh, I'm Popeye the Sailor Man. Popeye the Sailor Man. Now I am what I am, and that's all what I am. I'm Popeye the Sailor Man. Now I'm one from Kaluga, what hates all Kaluga. And where? And call me the problem, but none of them get nowhere. Now we start now. Nå går vi fra hjemmehavna vår og begynner på turen. Det er vi. Spennende. Ja. Og kapteinen har full kontroll? Ja. Ja. Det er full kontroll. Det blåst ganske godt, men innenfor revet var skyen flat. Det bar ut en smal renne i revet. Da vi kom ut, stod storhavet rett imot, og med den vind det har vært, var det ikke fritt for at det ble noe stamping. Det ble nok en ubehagelig overraskelse, i alle fall for en del av de som var med. Det som var verre var at motoren begynte å fuske, og det var ikke så bra, her så vind stod rett imot revene. Etter at vi passerte Mokumanu Island, kunne vi la seilene overta fremdrifta, og så var vi berget. Vi rundet Diamond Head, og da har vi Honolulu og Waikiki, med alle hotellene rett framfor oss. Så var det bare siste biten inn til Alawai Yacht Harbor. Så var vi på plass, og vedlikeholdsarbeidet kunne fortsette. Her er det navnet som freskes opp. Honolulu under navnet måtte vi beholde. På grunn av politikerne våre, som er så servil overfor EU, så var det umulig å få registrert båten i Norge. Vi ledde Nakua til å være med oss og proviantere. Han har praktisk kjøretøy til det jeg bruker. Do you think we have enough beer for the trip? No. Definitely not. But maybe enough to get you to your first stop. Tror du vi får nok øl på den? Nei, jeg tror det er litt lite, ja, men... Mange kasser er det vi har fått ombord? 24, men det trengte vi i går i kassen, da. Ja.
så var det bare å få stua vekk alt. Vi sto på dagen lang, helt til sola gikk ned over Alawai. Men vi tok oss også tid til å se opp ifra arbeidet, og kikke på kanoene som for opp og ned Alawai-kanalen. Innimellom kunne vi ta oss fri og gå på Waikiki Beach for å bade og se på folkelivet. Det hadde gått med et bad, Bård. Nei, det var kaldt. Ved solnedgang ble det hver kveld å være underholdning med tradisjonell dans og musikk i parken bortenfor politistasjonen på Waikiki. En kveld var vi der også. Aloha, you know. Det har gått over tida for planlagt avreise. Vi ventet på ny autopilot. Imens ledde vi oss bil og for på sightseeing rundt Oahu. Bilen vi har var en geotracker, eller ifølge han Bård var det ikke bil. Vi stoppet flere plasser, blant annet i Waialae for å se på badelivet, og ikke minst surferne som setter livet på spill for å ha det artig. Du burde vært da, Inger, du. Så bar det motorveien tilbake til Honolulu. Endelig, 25. januar, var autopiloten på plass. Så snart den var installert, stakk vi til havs. Nå var det Shetlands øy som skulle oppspores. Dernest skulle vi til Majuro. Strekningen fra Honolulu til Majuro er på vel 2000 nautiske mil. Over tre ganger så langt som fra Norge til Island. Omtrent halvveis skulle vi prøve å finne Shetlands øy. Vi startet med frisk mot, men snart begynte vi å få en del tekniske problemer. Blant annet oppdaget vi da det lysnet av dag 31. januar, at vi har fått en stor flenga i genoen. Vi prøvde å sy mens vi gikk noen timer før motor. Men flenga var stor. Vi fant fram reservegenoen og seilet videre. Omsider nærmer vi oss posisjonen der vi mente Shetlands øy skulle være. Ja, det er med på Shetlands øy i morgen da. Så vi har vært ute i 14 dager snart. Lite vind er det. Går sakte, ja. I morgen. Ja, kanskje vi er på 17. han sier da. Bare se. Om vi finner, eller om vi ikke finner. Men så skjedde det verste tekniske uheldet på hele turen. Stanghodelagret på styresylinderen brakk. Vi fikk gjort en provisorisk reparasjon. Men vi måtte være yderst forsiktige så det ikke skulle skje på nytt. Da ville vi ha fått et helvete. Vi var derfor sterkt manøvreringshemmet da vi skulle begynne å lete etter Shetlands øy. Det kunne rett og slett bli livsfarlig hvis øya eller revet plutselig dukket opp. Kartet her viser hvor langt vi var kommet da skaden skjedde. Det røde merket til venstre viser hvor Shetlands øy er markert på kartet. De tre andre merkene viser hvor vi tror den kan være etter forskjellige teorier. Vi ønsker å nærme oss de to vestligste av de tre. Men vind og styringsproblemene sendte oss sydvestover. Men så... Vi må rette han seg! Her! En ting har vært ærlig med på her turen. Akkurat det her. Det var nok litt tidlig å snakke om hell. Vi har akkurat startet motoren og slått på dybdemåler. Den viste 22 famne. Og variert litt i det området. Vi var i stund sikre på at vi har funnet plateauet hvor Shetlands øy lå, om vi ikke rett og slett seglet over den sunkne Shetlands øy.
Vi hadde ikke merket noe på skyen, og det var rart. Snart fikk vi en stygg mistanke om at det var noe galt. Jo, det visste at dybdemåleren tok imot forstyrrelser fra motoren og ga falsk signal. Teknologien har lurt oss. På grunn av omstendighetene tok vi ikke sjansen på å legge om kursen for å sjekke de antatte posisjonene. Vi seglet videre mot sydvest. Med vind inn på babord-låring fikk vi minimal belastning på styresystemet og håpet det skulle berge i det lengste. Den 11. februar passerte vi datolinja, og det var plutselig den 12. Turen videre gikk greit uten problemer, men selvfølgelig var det hardt å stå 12 timer i døgnet til Rouge i økte på 2-2 timer. Vi har ikke noen flere tekniske problemer før vi har omtrent 31 døgn igjen til Majuro. Da røk stanghodelagret igjen. Siste utvei var å styre med rorkult i akterkabinen. Det var bare da at da så vi ikke ut, men vi kunne se kompasset. Ellers måtte vi være to på vakt, men vi stal oss til litt søvn innimellom siste natta. Majuro er hovedstadsatollen i Marshalløyene, en øygruppe på 30 atoller pluss 5 separate koralløyer. Øygruppa var amerikansk territorium fram til 1979, da den ble erklært republikk. Fremdeles har USA stor innflytelse i øyriket. Vi gjorde en bue vestover for å unngå å seile inn passasjen gjennom revet i mørkra. I grålysningen nærmer vi oss fra nordvest. Det gikk nok ikke så snorrett som det ser ut det her, men det var denne kursen vi prøvde å holde. Vi har kurs for DUD helt i østenden av Majuro. Det var det som var byen. DUD, eller DUD, er forkortelsen for Darit, Olinga og Delap, som er navnet på de tre øyene helt øst i atollen. Da vi kom fram ble vi mottatt av Cary Evarts, en amerikaner som var kommet hit med seilbåt i 1998, og så ble de igjen her som servicemann for båtturistene. Han kom imot oss i gummibåt og hjalp oss med å få båten vår i bøye. Sia hjalp han oss med å rette på de tekniske problemene vi hadde. Tida på Majuro gikk stort sett til tekniske utbedringer. Det var mye sol og varme, men noen dager regnet det så desperat. Ja. De skulle ha sett det her kjæringene hjem som dusjer 3 ganger om dag. Her samler vi takvatnet, så at vi kanskje får oss en dusj i vekka. Men nå er det ikke noe fallet, nå er det bare å gå på dekk til, så får du automatisk dusj. Vannnivået er her nå, da. Ja. Og den har stått der i... Ja, mellom halvtime og 3 kvarter, tror jeg. Så jeg sikker på det. Ja. Det var også dager med oppholdsvær. Da kunne vi ta oss tura i land og se oss om. Her pleide vi å gå i land og fortøye gummibåten. Like bortafør lå hotell Robert Reimers. Der ute ligger Hawaiki i bøye. Det var ikke lange marsjen over til utsida av øya. Fjæra var ikke noe utpreget vakkert syn. Her så storhavet står på, får det ikke bli noe sandstrand. Ellers har man brukt fjæra til søppelplass og kjørt ut gamle bilvrak, blant annet. Da var det likere på andre siden mot lagunen, hvor ungene leket seg og hadde artig i sand. Ja, vi går på kaffe på Darit, er vi på vei nå da. Her er et sånt boligområde. Vi
bilen i båten ligger bort på døra på Uniga. Det er liksom sentrum da, så her er boligområdet bortover som vi går nå. Akkurat her da, så er det så smal der at veien går helt ned i fjæra. Så bor folket på andre siden her da. Nå er vi helt i enden av Darit og ser nordøstover, utover Storhavet. Det har vært mye snakk om global oppvarming og stigning i havnivået. I dag var det varslet springflo. Men Kerry kunne fortelle at på det verste sto havet over gatenivået og over rullebanen på flyplassen. Man måtte legge opp flyrutene etter flo og fjære. Men, sa han, gjennomsnittlig havnivå har ikke stegt noe merkbart, men forskjellen på flo og fjære er blitt større. Og det er tydeligvis ille nok. Her var lagunen begynt å renne innover parkeringsplassen. Og enda var vi ikke her på det verste. Vi kan tenke oss til hvordan det vil bli om havet stiger bare noen få centimeter. Mestparten av landet vil bli oversvømt. Det ble på tide å dra videre. 3. mars kastet vi loss og sto utover lagunen samme vei som vi kom. I stedet for å ta korteste veien, seglet vi rundt nordspissen av Majuro, så vi kunne få sett litt mer av atollen fra sjøsiden. Etter at vi har rundet nordspissen, fikk vi flat sjø og fin slørvind. Vi heiset alle seilene og lot oss føre videre sørover i den milde nordøstpassaten. Etter hvert som vi kom klar av Majuro, fikk vi mer sjø og strøm ifra øst, som gjorde at vi måtte holde skarpt imot vind for å holde kursen. Ved soloppgang 9. mars nærmer vi oss innløpet til Tarawa, og klokka 8 ankret vi opp utenfor havna på Peso. Vi ankret imellom 2 andre seilbåter, en amerikansk trimaran og en tysk båt. Tyskerne har vi siden mye kontakt med. Men det kommer vi tilbake til. Den som er interessert i Erik von Däniken sine meritter, vet kanskje at han var her tidlig på 80-tallet. I boka Reisen til Kiribati forteller han blant annet om noen spesielle fotavtrykk han så på Tarawa. Han forteller også om den lokale guiden han har her, den unge Teta Kamuriki. Vi hadde en ære av å møte han. Erik von Däniken and his team for the book we wrote. He came here and he met me. Then we go to the place where the footstep is. Yeah. They take the photo on the footstep, but they write something I don't know. Shall we go? Shall we go? Her er det 4T og rundt her, og det er et sånt vanlig størrelse på flot. Altså, her er det 1, 2, 3, 4, 5T ser det ut som, og det går helt rundt hit. Så det er dobbelt så stort da. Hvis jeg setter ned foten min, så går det bare halve. Så det er dobbelt lengd på foten min. Så. Her er et annet kjempespor som ikke er så lett å få øye på. Og Däniken antyder selvfølgelig at sporene stammer ifra vesen fra det ytre rom. Men hva mener han Teta? I don't know. They say that by the coast is or the old time from the old story. And they say some big footstep that one here and one here on the other island, so the big man was yeah. So it's in your stories too. Yeah, in your story. Yeah.
Da Denniken var her, var området ubebodd. Nå var vi midt i et boligstrøk, og det krydda unger rundt oss. Sporene fra fordums tid vil vel neppe bli bevart særlig lenge. En dag har vi besøk av de tyske naboene. De ga oss nyttige råd og tips om det neste anløpet vårt, Abbe Mama, og om en dame de har møtt. Yes, when you come at that place, Mary is a teacher, and they would be very happy if you meet her, because she has a bike, and this bike is not running correctly, because her brake is broken, and when you bring her some brake fluid, I think she will borrow you her bike, and she will be very happy and friendly if you visit her and tell us something about us, that we are fine. You must pass this boy and then go in this direction, and there's the anchoring place, and then you go with the dinghy, is in when it's high tide, to Mary's house. There you can find a nice place where you can anchor. And then you visit her. Lørdag 18. mars var vi klar til å seile videre til Abbe Mama, med utvida mannskap. Hun Marit var kommet helt ifra Trondheim. Vi skulle ikke så langt. Abbe Mama lå snøet 90 nautiske mil unna. Vi har fått lov til å gå dit, selv om vi har klarert ut ifra Kiribati. Neste morgen sto vi inn i lagunen på Abbe Mama. Vi fulgte anvisningene til han Cornelius og kastet anker der han anbefalt. Inne på land lyste en kritthvit sandstrand imot oss med tett palmeskog bakom. På Abbe Mama var det atskillig mer tilbakelent enn på Tarawa. Stort sett var det bare palmehytte her med et og annet bølgeblekktak innimellom. I en av palmehyttene her bodde lensmannen. Vi måtte inn til han og registrere og vise passene våre. For øvrig var det bare to biler til sammen her på atollen. Var det på denne stranden han Robert Louis Stevenson for å vandre, spille blackfløyt og søkte inspirasjon før han slo seg ned på Samoa? Men det var lang grunn. På fjæra kunne man gå tørrskodd bortimot en kilometer ut gjennom. Den dagen vi kom, gikk han Bård og Marit i land for å se om de fant jo Mary. De kom til en butikk med en ung, smilende dame. Jøda, hun kjente godt til mora si. Et par dager senere traff vi jo Mary selv på butikken. Der var også svogeren hennes, han i jordan. Det var egentlig hans motorsykkel. Da går jeg ut og kikker. Jeg går og tenker litt ut til motorsykkel. Do you think he will be able to fix it? Well, it's only not a breakthrough, they're not that. Og det stemte, så tyskerne sa, det manglet bremsvest på forhjulsbremsa. It's your motorbike. Well, it's your motorbike, it's my motorbike. Yeah. Yeah. Because you know, she had an accident with a smaller one. Yeah. So she's using this one. Yeah.
my wife too had an accident with it. So she doesn't want to drive it anymore. No. You come to the last one, the fourth one, and when you press it down again, it comes back to neutral. Back to neutral. Okay. So it's just... Oh, siete così, ah? Ute i lagunen lå Hawaiki for anker. Det var begynt å gro grønske og rur under vannlinja. Det var på tide å få gjort noe med det. Jeg bare gjør det nødt. Det får jo koste noe til her. Det er ikke noen sånn luksuskrus jeg på, skal jeg fortelle dere. Det er noen arbeid på prøve. Men det er ikke det verste arbeidet. Så her pusser grønske og en bor, han pusser rur selv. I 6 dager lå vi i lagunen på Abumama. På grunn av langfjæra kunne det være tungvint å komme seg i land og ombord av og til, men vi likte oss godt. Men etter hvert måtte vi videre. 25. mars letta vi anker for å seile til Tabiteuea,